Så mye. At det skulle nå vært slik at ikke vi kunne synge på bedhuset, da hadde jeg nå aldri i min vildeste fantasi forestilt meg. Men når jeg kjører en del om dagene, og jeg kjører til jobb, da kan jeg synge i bilen. Men så kan jeg jo ikke alle sangene utenant, så de er nå blitt omdiktet noen ganger, får jeg vel si. Så når en skal begynne å synge igjen, så lytter jeg nok sjå i sangboka. Ellers ble det nok helt feil. Men det er noe sånn, det er godt å kunne noen sanger utenant, og kunne Guds ord utenant også. Jeg tror det er grådig viktig. For det kommer nok gjennom den tiden da både, ja, det kan bli vanskelig med både Bibler og sangbok. Sangboka, den er de jo allerede sluttet å produsere, men jeg vil jo tro da at det kan gå an å ta det opp igjen. Da vil jeg jo tro. Satt og så litt i Johannesevangeliet i dag, første kapittelet, og da var det et vers da som jeg tenkte jeg skulle ta frem til en åpning. Johannes 1, 49. Nathanael sa til ham, «Hvor kjenner du meg fra?» Jesus svarte og sa til han, «Før Philip kalte på deg, mens du var under fikentreet, så jeg deg.» Her på slutten i Johannesevangeliet så skildrer Johannes når de første disiplene ble kallet. Nathanael, han var den femte disippel, så vidt jeg kunne finne ut, så Jesus kallet. Det var Philip som førte Nathanael til Jesus. Og Philip, han fant Nathanael under et fikentre, les med her. Men Jesus, han så han før Nathanael, før han førte han til Jesus, så Jesus Nathanael. Før Philip kalte på deg, mens du var under fikentreet, så jeg deg. Jeg tenkte på de tre siste ordene her. Så jeg deg. Jeg synes det hviler noe betryggende over disse tre ordene. Jesus ser oss, om ikke vi ser han, så ser han oss. Og dette gjorde et inntrykk på Nathanael, slik at han kalte Jesus for Israels konge. Det står ingenting om hva Philip tenkte på når han satt under fikentreet. Men kanskje så hadde han en lengsel etter å få møte Messias. Men når han da møtte Jesus, Messias, så ble han nok så mye større enn han hadde tenkt. Jesus, han set døren på vidt gap, og setter inn i et enda større perspektiv. Han sier at han skal få oppleve mye større ting enn at Jesus så han under fikentreet. Og det står i vers 51 og 52 der. Jesus svarte og sa til han, «Tror du fordi jeg sa til deg at jeg så deg under fikentreet, du skal få se større ting enn dette?» Og han sa til han, «Sannelig, sannelig, sier jeg dere, dere skal se himmelen åpnet, og Guds engler stige opp og stige ned over menneskesønnen.» Det er saligt, får jeg nesten si, bruker det ordet, for Guds barn, at allerede her på jord skal vi få leve under en åpen himmel og være omgitt av engler. Ingenting blir holdt tilbake for Guds barn. Jesus så Nathanael under fikentreet, men Philip så også Nathanael, og så førte han Nathanael til Jesus. Kanskje så er det noen i vår egen omgangskrets som Jesus har en plan for, og så trenger at noen fører de til Jesus. Slik som de første disiplene gjorde. Kanskje er det noe sånne
som trenger å føres til Jesus. Selv om Jesus kan føles langt borte, så ser han oss. Og da tenkte jeg på noe i denne tida som vi lever i. Det er gjerne noen som føler seg ensomme og som ikke får gå på møte, og langt kan ikke møte så mange heller i heimene, kan en være, og vanskelig med besøk. Jesus, han ser den enkelte, så hører han til. Jesus ser oss. Og jeg tenkte på det verset som står i Jobb 35, 14. Også når du sier at du ikke ser han, så ser han din sak, og du må vente på han. Når vi sier at vi ikke ser han, så ser han vår sak. Det er et vers som jeg ofte kommer tilbake til, og som jeg synes er veldig fint å tenke på. Han går ved vår side. Ja, han går ikke bare ved siden vår, nei, han bor i hjertet vårt. Han har sendt oss talsmann, den hellige ånd, som har tatt bolig i oss. Det er så flott å tenke på. Fantastisk å tenke på. Det er bare Gud som kan gjøre noe sånt. Ingen andre kan gjøre noe sånt. Han har sendt oss talsmann, den tredje person i guddommen, som har tatt bolig i oss. Og som gjør at vi kan ha åpen kontakt 24 timer i døgnet. Fantastisk å være en kristen. For et perspektiv vi har. Ikke nok at vi har en åpen himmel over livet vårt, men han bor i oss ved sin hellige ånd. Og så er han der, og så levende gjør han ordet. Hadde ikke vi hatt talsmann, den hellige ånd, så hadde det bare vært bokstaver og ord vi snakket til hverandre, som ikke hadde hatt noen virkning. Men den hellige ånd levende gjør ordet, og så skaper det det nevner. Det er fantastisk med Guds ord. Med Guds ord skapte Gud verden. Han skapte deg, og han skapte meg. Det er Guds ord som gjør det. Og det er Guds ord som må gjøre det i dag også. Ved den hellige ånd. Han går ikke her nede iblant oss, Jesus, nå, men han er allikevel ved ordet sitt. Og så er han her inne i kveld. Og så taler han til oss. Talsmann. Han levende gjør ordet for oss gjennom sine vitner. Så les, og for oss å høre. Vi takker deg, Jesus, for du har ordnet deg så viselig for dine barn. Det var til gagn for oss at du gikk bort, sier du. Ellers kunne du ikke sende talsmannen. Vi takker deg fordi at du taler til oss. Du levende gjør ordet til oss. Og vi kan få kjenne og føle at du er der i ditt ord, og at du bor i hjertet vårt. Og så kan vi ha fortrolig samfunn med deg, enten vi er på et bedehus, eller vi sitter i stovet vår hjemme, eller vi er i en bil, eller hvor vi måtte være. Ja, om vi skulle dra til verdens ende, så er du der også, sier David. Så er du der med ditt ord og den hellige ånd. Vi takker deg, Herre Jesus. Ber vi for møte i kveld, Herre. Vi ber for Erik som skal forkynne ditt ord, og vi ber for oss som skal høre på. At du må levende gjøre ordet for oss, slik at han kan bli til mat for sjela vår. Før oss tett inn til deg, Herre, og la oss aldri glemme den bønnen, at vi må be om å bli fylte med di ånd. Det er den viktigste bønnen et menneske kan be, det er å bli fylt av ånden. Vi takker deg, Herre Jesus. Takker deg for at vi kan samles om ditt ord, og at vi bor i et godt land. Men vi ser at mange vil dra oss bort ifra deg. Å, Herre Jesus, må du vekke folket vårt opp, Herre. Må du sende din vekkende ånd til Norges land, til bygdene våre, til heimene våre, der vi bor. Sende de vekkende ånd, Herre, som kan vekke opp folket. Åpne øynene på den enkelte. Velsign den enkelte av oss, Herre, for ditt eget navns skyld. Amen. Ja, takk for hver som finner deg på Golgata. Jeg husker godt når disse ungdommene reiste rundt og sång for en del år siden. Og det
Ja, så jeg ikke har lov å synge. Det var hardt, så jeg ikke får lov å være med og synge på den, så jeg så det nunde litt, jeg, og hvis dere hørte det. For den har vært spesiell for meg i min tidlige ungdom. Når vi gikk på Trygheim, og Kristoffer Fjelde var der i vekkelse og lærte oss denne sangen, den har jeg sunget, det har vært min på en spesiell måte i alle disse år. Og den har jeg prøvd å ha lært videre, og jeg vet det mange som har funnet hjelp og trøst i den. For det ved dette synet med den korsfeste, å min kjære Jesus, aldri fatter jeg. Nei, det er noe velsignet med de gamle gode sangene, og midt i nattens mørke blinker i Jesu navnet, fortalte jeg om i går hjemme hos dere, da jeg som guttungen stod på Rennesøy på Vigvåkaien, stod og så på, Når denne båten seg ut med Trygheim-elevene, og de stemte i navnet Jesus blekner aldri. Det gjorde slik inntrykk på gutten på 7 år, at det sång i meg i flere dager, ja, i flere år etterpå. Navnet Jesus, det må jeg elske. Det har satt min sjel i brand. Og det er godt å vite om det er mye som er mørkt og vondt og trist i verden, midt i nattens mørke blinker som et fyrlys Jesu navn. Det er godt å få lov å vite. Takk for åpningen. Jeg kunne tro du hadde vært her på møtene, men jeg vet ikke om du har smuglet eller hva du har. Men det var godt å få lov å høre på det. Men det er pinse fortsatt, og med fortsette litt der, men slapp meg å hoppe frem et par kapittel til Johannes 16, og fra vers 5 til 15. Men vi vil få vende oss til Gud i bønn først. Kjære Jesus, og min kjære Jesus, aldri fatter jeg at du kunne lide korsets død for meg. Takk for lyset som skinner alltid klart derfra. Takk for hver som finner deg på Golgata. Takk for at jeg har funnet deg der, Jesus. Og takk for at det er tusener, ja, millioner som har funnet deg der, Jesus. Aldri i evighet skal dette navnet forgå, og aldri i evighet skal sangen om Jesus stilne og forgå. Takk, kjære Jesus, for Golgata. Takk for den tomme grav. Takk for det levende håp. Og takk for du kommer snart igjen. Kjære Jesus, vi vil få lov å takke og prise og love ditt høyhellige navn. Ber om en nådestund ved dine føder i denne stund, i ditt dyrebare navn. Amen. Ja, det var Johannes 16, 5-15. Johannes 16, 5-15 i Jesu navn. Nå går jeg bort, og han som har sendt meg, og ingen av dere spør meg, hvor går du av? Men fordi jeg har sagt dette til dere, har sorg fulgt hjertet av dere. Men jeg sier dere sanningen, det er til gagen for dere at det går bort, for går jeg ikke bort, kommer ikke talsmannen til dere. Men går jeg bort, da skal jeg sende han til dere. Og når han kommer, skal han overtyde være om synd, om rettferd og om dom. Om synd fordi de ikke tror på meg. Om rettferd fordi jeg går til Faderen, og de ikke ser meg lenger. Om dom fordi hovdingen over denne vera er dømt. Ennå har jeg mye å si av dere, men det kan ikke bære det nå. Men når han kommer, sanningsanden, skal han leie dere frem til hele sanningen. For han skal ikke tale av seg selv, men det han hører skal han tale, og forkynne for dere det som skal komme. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta av mitt og forkynne det for dere. Alt det Faderen har er mitt, derfor sa jeg at han tek av mitt og forkynner for dere. Amen. Vi merker oss at Jesus han sier at sorg har fulgt deres hjerte.
Sorg har fyllt deres hjerte, og har sorg fyllt ditt hjerte? Så vet vi det at alle har sitt, stort eller ditt, himmelen alene, for sorger fritt. Sorg hadde fyllt deres hjerte selv om Jesus hadde innledet avskjedstalen sin med «La ikke hjertet dere uroast, tro på Gud og tro på meg, for i huset og farmen er det mange rom, og var det ikke så, da hadde jeg sagt dere det». Allikevel så hadde altså sorg fyllt deres hjerte. Og der står en sang så, på 323, «Har jeg en sorg som vil tynge mitt sinn, dogge mitt øye og vete mitt kinn, gjøre min sollyse dag om til natt, her under korset for andres det bratt. Her under korset kneler jeg ned, her under korset finner jeg fred. Hva som en møter meg, hva som en skjer, her under korset jeg frykter ei mer.» Håper at jeg og du og vi alle har funnet vår plass der under korset. For jeg tror i, før eller senere i livet så vil jeg sorge og det som er vondt inntar kanskje midt i ditt liv. Som sagt, alle har sitt. Og sorg hadde som sagt fulgt deres hjerte, og de hadde sånn sett mange grunner til det. Og leser vi litt lengre oppe i vers 2, så står det at det, for eksempel, «De skal støyde dere ut av synagogene. Det kommer en tid, og hver den som slår dere i hel skal tro at han tjener Gud med det.» Så det var kanskje ikke så underligt, om sorg hadde fulgt deres hjerte. Skulle det være nødvendig, og var det noe, og minnet de om på forhånd at de kom til å støyde dere ut og ja, til med slå de i hel. Oi, svarte det, så hadde noe hensikt å følge en slik en mann, han som hadde sagt, «Følg meg, så skal jeg gjøre dere til menneskefisker.» Det var litt av noen fremtidsutsikter han ga. Nei, de var helst dystre, de fremtidsutsiktene. Og Jesus hadde sagt, «Har de hatet meg, så vil de hatet dere. Har verden forfylt meg, så vil de forfylle dere.» Og han minnte om at de kom til å bli hatet både av romere og jøder, og det ble de. Romerne stod i til livet, og jøderne stod i til livet. Det var ikke så enkelt, det var ikke så lett heller for deg. Og Jesus, han hadde også i Matteus, så vet vi om han har snakket om de siste tider, hvordan de siste tider skulle bli, så var det jammen ikke alltid så enkelt det de hadde i vente. Og som det ikke skulle være nok med disse dystre fremtidsutsiktene, så varslet han de altså at «Nå går jeg bort, oi». Skulle det være nødvendig, men vi trenger deg jo, Jesus, mer enn noen gang. Du må ikke gå bort ifra oss. Skulle han som var leieren og føreren, han som var, så de hadde sett sitt håp til, skulle han bli tatt ifra dem? Nei, dette var ikke noe herlighetsteologi. Dette var helst dystre utsikter. Og så er vi her, og så jeg vet vi også at det er folk i vår tid som blir støytet ut i vårt land, ikke for det de har gjort noe galt, men rett og slett fordi at de forkynner Guds ord som det står. Ikke alltid det er plass for deg i Norges land i dag, og vi vet går vi ut over våre landegrenser, så er det de som blir forfulgt for Jesu navns skull, og vi snakket litt om det i går kveld, hvordan rundt forbi både i Kina og tidligere kommunistland, og hvordan de blir forfulgt den dag i dag om å samles i skjul om Jesu navnet. Og så får de ta harde hensikt, og så knekker dette Jesu navnet. Men Jesu navnet, det skyder stadig friske skudd allikevel.
og det er de som blir, som blir drept på grunn av at de vil følge Jesus. Og vi har hørt mange og lese mange slike gripende og fengslende historier hva som har skjedd med de forfulgte kristne. Og jeg tror vi har kanskje godt av å bli minnet om dem, og vi trenger å minnes dem og be for dem. Og det som er saken, det er at de faktisk ber for oss. De ber for oss her i Vesten at vi må bli bevarte, og at ifra den materialistiske og verden som vi lever i. Og det er godt å vite at de forfulgte kristne, tenk, de ber for oss. Men en ting som enda ber, det er at Jesus, han ber for oss. Så synger vi det, hvilken venn vi har i Jesus. Alt han vet og alt formår. Tyngste burde han og sletter når i bønn til ham vi går. Ark, men titt vår fred forstørres. Sorg og møye blir vår lønn. Blott fordi vi ikke bringer alle ting til ham i bønn. Jesus, han ser alt, han vet alt, han kjenner alt, han kjenner hjertene. Det var derfor han sa det til dem. La ikke hjertet dere roes. Nå sier han igjen at sorg har fulgt deres hjerte. Og sånn er altså livet, at, som det står en annen sang, fristet og prøvet, ofte jeg undres, vil livet alltid bli slik for oss? Ja, det vet vi ikke, og det ser ut som noen får mer enn andre, og det ser ut som noen får så mye at det kan være vanskelig og ufattelig å vite, forstå hvordan kan slike røynte og prøvde sjeler, hvordan kan de bli bevart? Jeg tror svaret er, som jeg synger, her under korset finner jeg fred. Og det er min bønn i alle fall, at hva som enn måtte møte meg av medgang og motgang, prøvelser, anfektelser, at alt det som møter, at det må få drive meg inn til Jesus, og ikke bort ifra Jesus. Det var så mange som gikk bort ifra Jesus. Men tenk om Jesus kunne få nå dem, og tenk om han kunne få drive oss inn til seg med sin gode, hellige ånd. Og vi snakket om det, og siterte sangen i går, at jeg tilflukt hos Jesus har funnet. Og jeg ønsker det av hele mitt hjerte, at vi alle må ha funnet vår tilflukt. Så Jesus, samme hvordan livet enn måtte arte seg, så det står i en gammel sang det også, at nei, for all den ting jeg visste, kan jeg ei min Jesus miste. Hvordan livet enn vil gå, om du vil smile mot meg, eller om det blir svære og vanskelige ting, må måtte aldri gå bort ifra Jesus. Jeg vil få minne om et kjent vers ifra Hebreerne 4, 15. For vi har ikke en øversteprest som ikke kan ha medynk med oss i vår veikskap, men en som er prøvd i alt på samme måten som vi, men uten synd. La oss derfor gå fram for nådens trone med frimod, så vi kan få miskunn og finne nåde til hjelp i rette tid. Og det er, jeg har sagt mange ganger, og jeg mener det, det er velsignet godt å ha en slik en venn og en slik en frelser, en slik en øversteprest. Og du skulle gjerne tro det, at det er han som er hellig, som er ren og som er uten synd, ikke kjenner en syndig tråd i sitt hjerte. Skulle gjerne tro at han kan ikke ha forutsetninger for å forstå meg, og vesle veike meg, som er full av synd. Men det står faktisk det, og det må vi tro når Bibelen også sier det. Vi har ikke en øverste prest som ikke kan ha medynk med oss.
men han har medunk med deg. Han har medunk med meg. Han har omsorg for oss i vår veikskap, i vår elendighet. Og det, vi føler ofte at vi blir hardt luttret og prøvd, men det er godt å vite at det, Jesus, han er prøvd i alt. Tenk det, Jesus, han er prøvd i absolutt alt. Men så kommer det et viktig og avgjørende men, men uten synd. Tenk i alt det som Jesus møtte i alle disse årene gikk her på jord. Ikke en syndig tanke, ikke et syndig ord, ikke en syndig gjerning. Alt uten synd. Og så har han allikevel medunk med oss. Han har forståelse for oss. Og derfor så skal vi få lov å komme fram for nådens trone. Ja, men kan jeg komme slik som jeg er? Jeg hører, vi har snakket litt om det også. Det er noen som djevelen også har fortalt det, at det slik som du er, det har jeg møtt selv, så er det ikke håp for deg. Evangeliet, og jeg har ikke kjent den røsten selv, evangeliet den gjelder alle, bortsett fra deg. Har du hørt den stemmen? Jeg har hørt det mange ganger, og jeg har truffet mange som har sagt det. Nei, slik som jeg har stelt meg, det finnes ikke håp for meg. Du, Jesus, han sier ikke at vi skal gå frem for nådens trone i frekkhet. Av og til så hører vi deg som sier, ja, det skulle bare mangle at Jesus ikke skulle ta seg av meg. Altså den som har fått sitt litt av seg selv, av litt av sannheten, og litt av hvem Jesus er, så blir det heller det, kan du have meg, kjær, rent så heslig som jeg er, da er du en forunderlig Gud. Da blir det ikke selvsagt. Da blir ikke nåden selvsagt, men det største og viktigste under som har skjedd i mitt liv, det er tenk at han elsket en synder som meg. Tenk at han ville ha med meg å gjøre. Det er nåde over nåde, og det er grunn til takk og lov. Derfor så skal vi gå frem, få lov å gå frem for nådens trone, ikke i frekkhet, det var ikke det der stod, men med frimodighet. Og min frimodighet, den har jeg ikke i meg selv, men den har jeg i Jesu blod. I Jesu blod har vi frimodighet til å gå frem for nådens trone. Og det er godt at det der skal vi få miskunn. Det er det du skal få. Mange av deg skyr Jesus og kristendommen, for de tror at han er harde og kalde, ubarmhjertige, så det er ikke håp for meg. Men han har sagt, kom til meg, alle dere som sliter, alle dere som har tungt å bære, og du skal få miskunn, tenk det. Og ikke nok om det, du skal få miskunn, men du skal finne nåde, sier Gud. Du skal, og det eneste plassen du finner en nådig og barmhjertig Gud, det er Jesus Kristus, den korsfestede oppstandende. Og du skal finne nåde, og du skal få hjelp, og du skal få hjelp, og det er til meg i rette tid. Med frimodighet så kan du få lov å innby, hvem som helst kan bli frelst som til Guds venner. Hvem du er, hvordan du er, hvordan livet har artet seg, om du er den største synder på denne jord, så er det plass for deg med Golgata kors, sier Jesus. Jeg hadde så lyst til å rope ut et kom, kom til han, den levende steinen, han som kan frelse og han som vil frelse, han er i går i dag den samme, ja, til evig tid. Det er en sang til som jeg ville, ja, den med sang i går, jeg nevnte i går, jeg tilflykt hos Jesus har funnet. Det er et vers som, husker jeg, Johannes Kvalheim lærte oss på Tryggheim. I Bibelmisjonsklassen så leser han ofte dette verset, tror jeg mest det var en kvart time. I frelserens lydighet står jeg, rettferdig og ren for min Gud. Se Kristi fortjeneste får jeg til prydelse, jeg er hans brud. Elendig, fortapt og fordervet, eller forloren, sa han,
Så det forandrer sig i tekstene, ja. Se, det min attest. Ved arven som Kristus ervervet, jeg både konge og præst. Der så mange som redde for at høre det, den såkaldte elendighetsteologien, at du elendig, fortapt og forloren, det noe snakk da? Ja, men blir nåden mindre av den grunn? Nei, tenk, han frelste en synder som meg. En synder som syndig fra hoved til rot, fot, hjertets innerste rot, kun en eneste masse av synd. Tenk, han frelste en synder som meg. Blir nåden mindre av den grunn? Nei, han blir større. Tenk, han vil ha med meg å gjøre. Tenk, han vil ha utslettet alle mine synder. Og da... Når du får se den dobbeltheten, hvem du i deg selv, og hvem du i han, da blir nåde, nåde, og da blir Guds kjærlighet uendelig store. At jeg tenker at jeg skal få lov å høre han til, det nåde over nåde, som jeg aldri kan fatte og begripe. Men som sagt, Jesus han sa det til dem at det ble til gagen ved hans bortgang, og de tenkte motsatt, det måtte bli meningsløst. Og jeg sa det i går kveld at tenk å oppleve Jesus, tenk å være der, sitt alle de undergjerningene han gjorde, og tenk å være med så andre når han utla skriftene. Og så sier han altså at det til gagen for dem, og det der står i Matteus 18:20 om at der to eller tre samles i mitt navn, der jeg midt iblant i det. Og det godt å vite som blitt sagt at det ikke tomme ord. Jesus, han faktisk det. Og så det mange, ja, det ikke mye snakk om den hellige ånd, men... En del snakker om den hellige ånd, og så undres og stusser, hva pinse, hva den hellige ånd, hva det for noe? Ja, det mange som lurer på det. Ja, det en mystiske kraft, det en mystiske stemning, hva det for noe, dette med den hellige ånd? Det forstår vi ikke, det så abstrakt og uangribelig, liksom. Men jeg tror det viktig å minne hverandre om at den hellige ånd, det en person. Den tredje personen i guddommen, og for oss kan det være vanskelig å forstå og fatte det fullt ut, hva det vil si. Men det altså den tredje personen i guddommen. Han en person, og han, som vi hørte det til åpning, han, den hellige ånd, han vil ta bolig i våre hjerter. Jeg hørte en som skulle prøve å forklare dette med Hellige Ånd, og han sa at det er som tre dråper vatten, som fredelig et glas. De ett, og samtidig det de tre. Sånn det med de tre personene i guddommen. De har hver sine oppgaver, men det ingen konkurranse, som jeg sa tidligere i dag. De samstemte, og de enige, og de opptatt av en ting, det at sjeler skal bli frelst, og det å få lov å være med og herliggjøre Jesus, sånn at han blir stor og rik og umistende for våre hjerter. De samarbeider. Og ja, så husker jeg det var en som sa til meg, det har du vært en kristen uten å ha den hellige ånd. Oi. Ja, men... Det går jo ikke an, for det står i Romerne 6:8 og vers 6 at har dere ikke den hellige ånd, så hører dere han ikke til. Og det sant. Hvis vi ikke har den hellige ånd, da hører vi ikke Jesus til. Men eier du Jesus, da har du den hellige ånd. Men om noen ikke har Kristi ande, da hører han ikke Kristus til. Så sant som du eier Jesus og har tatt en tilflukt til Jesus, så går han inn med all sin fylde og med den hellige ånd. Der en del snakker om den hellige ånd, ja, og jeg tror det mye forvirring blant mange av oss kristne om hva den hellige ånd.
Og den hellige ånd har mange oppgaver, rett nok, og forskjellige vektlegginger. Mange snakker om den hellige ånd som en kraft. Jo, for all del, Bibelen forkynner om at det er den hellige ånds kraft skal komme over dem og over oss. Det trenger vi. Og av og til når jeg har hørt, ikke mye jeg hører på det utenlandske, men av og til så hører du at det er power, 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 det er kraft og kraft og kraft. Hele tiden det er kraft og det er undergjerninger og det er store mirakler og under og tegn og folk ligger og spratler og rullte seg og høye og gud, ja, står i. Men det står nå ingen plass i Bibelen at de falt baklengs og begynte å skrattle etter et møte med den hellige ånd og Jesus. Men det står tvert imot at de falt ned for Jesu føder, og de sa, Gud, vær meg syndere nådig. Det blir bønner for den som får med Jesus å gjøre, Gud, vær meg syndere nådig. Her i disse versene som jeg leser nå, så får vi også noen andre sider opplysninger om den hellige ånd, som vi kanskje ikke hører så mye til i vår tid, og bortimot er fraværende. Men det er ikke mine ord, for da har det jo ingen interesse og ingen verdi. Men når det er Guds ord, da har det stor verdi. Og derfor så står det, og når han kommer, skal han overtyde verden om synd, om rettferd, og om dom. Det er det Jesus selv som har sagt, og det gir oss en viktig korrigering. Den hellige ånd, altså den skulle øves om synd, og om dom, og om rettferdighet. Og da er det ikke bare en endeløs diskusjon at jeg mener det, og du mener det, men når du er overbevist, da er det overbevisningen som har deg. Da er det ikke tvil om at ja, jeg sa det sånn, og du sa det sånn, og jeg er ikke så helt sikker. Men en overbevisning. Jeg er overbevist på at Guds ord, det er sant. Jeg er overbevist om at Jesus er sann, at han er tolerers og synderes venn, og at han vil være min venn, hvor ufattelig det høres ut. Jeg snakket med en fritidspredikant, sånn som jeg får. En del år siden han hadde truffet han tidligere prest og professor Olaf Valen Senstad på en av rutebådene inne i Ryfylkefjorden, og så hadde han gått bort til han, og så hadde han sagt til han, har du lagt merke til, sa han, at når vi, jeg og du, skal prøve å overbevise folk om synd, da blir de irriterte og provoserte. Den erfaringen har vi sikkert gjort noen hver. Folk blir hissige, blir irriterte, og de fyger opp. Men, sa han, når den hellige ånd får overbevise om synd, da blir mennesket brakt til taushet. Og det er det vi trenger å be om. At den hellige ånd må få overbevise om synd. For da står mennesket hjelpeløst, fortapt, og kan ikke forsvare seg selv, men har bare denne ene tingen å si. Gud, vær meg synder og nådig. Se i nåde til meg, arme synder, som har krenket deg i tanker og ord og gjerninger, og kjenne den vonde lyst i mitt hjerte. Og så var det altså, han skal overbevise verden om synd. Ja, jeg hørte om en taler, han skulle for mange år siden også, han skulle bli invitert på et ungdomsmøte, men det var på en betingelse. Han måtte ikke nevne ordet synd. Dessverre, sa han, taler han, du kan ikke komme. For hvis du ikke kan tale om synd og syndenes forlatelse, det er jo det som er selve kristendommen, det er syndenes forlatelse i Jesu blod. Og det var det den hellige ånd altså skulle overbevise om synd. Jeg vokste vel opp i en tid der vi fikk høre mye om hva som var synd og ikke synd, og det var denne liste, den var lange. Mange holder på å ha stor underholdningsverdi av det i dag. Og det var jo ikke, ja, vi skulle ikke fiske på søndagene, vi skulle ikke spøte eller sy og så videre. Du skulle ikke gå på kino og danse og teater,
Og altså disse adiafora-tingene, de diskuterte vi i min ungdom. Og vi hadde sterke meninger om det, men vel, det står et ord i romerne 12.2, er det vel, jeg har ikke funnet det fram, men at det skikk dere ikke likt med denne verden. Det er et ord som vi holder på å glemme. I dag ser det ut for at vi skal bli så like denne verden som muligt, men at vi skal få et nytt sinn, og et sinn som duger. Jeg er ikke her for å latterliggjøre de gamle, for jeg tror de hadde en hellig uro, en hellig frykt i sitt indre. Det var at ingenting i livet, ingenting i verden må få dra meg bort ifra Jesus. Så slike ting som det gjerne ikke står så mye om, som står litt i grenseland, så ikke står det så klart i Bibelen. Og de ting må vi ta opp til vurdering under den hellige ånds veiledning og spørre, alt har jeg lov til, men ikke alt gagner. Er dette med å drive meg inn til Jesus? Og så var det slik faktisk i min ungdom, at som en taler sa, så talte på ungdomsmøte hjemme, at det ser ut for en del kristne, det om å gjøre, hvor langt ut kan jeg gå i verden og fortsatt være en kristen? Men spørsmålet burde ikke være, hvor langt ut kan jeg gå, men hvor langt inn kan jeg gå? For meg er det godt å holde meg ned til Gud, sa Asaf. Og jeg skulle ønske at vi hadde mer av det sinnelaget. For meg er det godt å holde meg ned inn til Gud. Så da ble snakket jo om, ja, om det som var synd. Og som en har sagt, at det før var alt synd, og nå ingenting synd. Vel, kanskje det. Men nå er altså, nå er det ikke grenser. Før snakket vi, som sagt, om adiafora ting. Nå er det Bibelen som blir angrepen. Nå er det de bibelske læresetningene. Ja, men det som står i Bibelen, det var vi enige om. Det kunne vi ikke rokke med, men det var alt dette andre. Vel, nå er det Bibelen som blir angrepen. Og det er langt alvorligere enn det var. Nå er ikke Bibelen avgjørende. Nå er det ikke den som er normen, men hva den enkelte måtte tro og føle og mene og oppleve som er rett for meg. Men det Gud har sagt, det har han meint, enten det er lov eller det er evangelium. Og så men det Jesus her sier, som jeg også må minne hverandre om, den egentlige synd og den djupeste synd, den største synd som et menneske kan gjøre, det er at de ikke tror på meg. Det å vanvøre paktsblodet, det er virkelig synd. Og det er den alvorligste synd. Så kan du leve et fint og pyntligt liv og si at ja, men jeg gjør så godt jeg kan, og Gud må vel godta meg sånn som jeg. Men takk, jeg skal nå alltid greie å stå for meg selv. Du gjør ikke det. Det er heller ikke det. Så har vi nylig hørt om det er noen russer som angrep en ambulanse og ambulansepersonell. Vi har hørt om folk som steina Røde Kors ambulanser nede i Midtøsten. Altså, og si nå at jeg var i en livsfare ute på fjorden, og så kom det et redningshelikopter, så skulle jeg sitte altså og skyte og angripe på redningshelikopteret. Totalt meningsløst. Det er det vil si å vanvøre paktsblodet, og vanvøre frelseren, han som ga sitt dyre blod for mine og dine synder, og så skulle vi gå til angrep på han, skulle vi forakte han, skulle vi si nei takk, jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre. Han er jo din redningsmann, han er ditt eneste håp. Han ga sitt liv, han ga sitt alt for deg. Det eneste vi har å gjøre, det fødler ned for hans fot og sier et hjertens takk for Golgata. Takk at du kom, Jesus. Takk for det du gjorde. Og tenk at det var for meg at Kristus på korsen hang. Det er nåde over nåde. Tro på Jesus. Men det sto noe mer her som jeg største lenge på i tidligere år, spesielt. Han skulle overvise ikke bare om synd, men om dom. Og om, eller om rettferdighet, står det vel først.
Han skal overtyde Vera om synd og om rettferd og om dom. Hva menes med det? At han skulle overbevise verden om rettferd? Så sier Jesus det senere i vers 10 om rettferd fordi jeg går til Faderen og det ikke ser meg lenger. Det er rettferdighet. Altså, den tre ganger hellige Gud, han som ikke tåler en eneste synd. Når Gud så på Jesu frelsesverk, det som han hadde gjort på Golgata, så sa Gud, og Jesus ropte ut sitt, det er fullført. De viktigste, tre viktigste ord som er sagt på denne jord. Da sa den tre ganger hellige Gud ja og amen til Golgata-verket. Han reiste sønnen sin opp ifra de døde. Det var rettferdighet. Det var et rettferdigt oppgjør. Jesus hadde oppgjort for all synd, for alle syndere til alle tider. Og du har ikke en synder som kan anklage seg at min synd var ikke med. Jo, også de synd. Min synd var med. Alt var med der på Golgata. Det er rettferdighet at han gikk til Faderen og dermed sendte sin gode hellige ånd. Og dermed så kan også jeg, så ufattelig det høres ut, så vanskelig å forstå og tro, men tenk at jeg som er fra hodet og fotet er en eneste store syndeklump. I Guds øver, når jeg er skjult i Kristus, da blir jeg betraktet av Gud i himmelen som om jeg var Jesus. Helt ubegripligt, helt ufatteligt, men Gud ser meg i Kristus rettferdig og ren, og for samme dom og samme test som Jesus gjorde. Dette er sønnen min, dette er dotteren min, som jeg har hugnet i. Og var det ikke slik, da hadde ikke en eneste av oss sjans å komme inn i himmelen, for det er intet urent som skal komme inn i staden. Men kun de som har vasket kjortlene sine og gjort de rene i lammets blod. Det er noen sanger som forandrer, og noen sanger utlatt. Derfor sa jeg også med den gamle sangboken som jeg vokste opp med. Det sto en sang der på nummer 135, for de som enda må ta på den gamle, ja. At siste delen, der er dommeren selv for de dødsdømte døde. Gud er forsonet, og Gud er god. Tenk det, det var det som skjedde på Golgata, at dommeren selv for de dødsdømte døde. Han døde for meg, og han døde for deg. Det finner du aldri på en juridisk domstol her på denne jord, at dommeren blir for de dødsdømte, at han går frivillig i døden for sine forbrydere. Nei, det skjer ikke. Men det var det som skjedde på Golgata. Dommeren selv for de dødsdømte døde. Og så sto der en ting til, at han skal overbevise om dom, fordi hovdingen over Vera er alt dømt. Dommedagsprofeter, dommedagsprofetier, det blir latterlig gjort og hånet i dag. Vi har jo, og for en del år siden så hørte jeg jo på fjernsyn at de sa, ja, men nå har vi jo avskaffet helvete, og alt som har avskaffet dommedag, så det er bare noen gammeldags knarker som fortynner om det. Men også det skulle den hellige ånd oppvise om dom. Da kommer altså, og det var en mann som sa det til meg, i handel og vandel, sånn, så av og til så springer folk føden av, så sa han at det var et bønnebarn dette, så sa han at ja, men de springer så du kunne tro det var et dommedag, sa han. Ja, men det er jo snart det, sa jeg. Ja, det kan si det, sa han. I dag så har han funnet sin plass sammen med Guds folk. Vel, da kommer en dommens dag. Da skal Satan kastes ut. Men står du ikke da klett og skjult i Jesu Kristi rettferdighet, så må du svare for deg selv. Og da trenger jeg ikke gå og se på en eneste mann. Jeg har plenty nok med meg selv, for jeg vet at da er jeg hjelpeløst fortapt. Det er en eneste redning for meg.
Og det å ta min tilflukt til han og bli fullstendig skjult og rettferdiggjort i hans blod, da den han kommer ikke for dommen, han har gått over fra døden til livet, sier Jesus. Og det er godt, og det er sant. Og så sier Jesus at men når han kommer sanningsanden, da skal han leie dere fram til hele sannheten. Han hadde enda mer han skulle si og fortelle. Han skal forkynne dere det som skal komme. Altså de kommende ting. Og jeg er takknemlig for Gamle Testamentet. Jeg er takknemlig for evangeliet. Men hvor mye forstod apostlene, hvor mye forstod læresveinene egentlig av evangeliet? Når den hellige ånd kom og overbeviste Paulus og disse som har skrevet brevene for oss, så vi fikk vite de åndelige sannhetene. Han skal veilede dere fram til hele sannheten. Det skjedde altså når Jesus sendte sin hellige ånd. Det ble oppfylt i brevet. Og så fikk vi noen åndelige og evige sannheter, grunnsannheter til frelse, spesielt i Romerbrevet, de 8 første kapitler, så finnes det ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Ingen, absolutt ingen. Det hadde vi ikke visst hvis ikke Paulus hadde fortalt oss det. Og av nåde er dere frelst. Jo, de fikk nåde til å føre oss inn i evangeliet og skue inn i herligheten der. Og om de kommende ting, om det som skal skje i de siste tider, om den store trengsel og tusenårsrike og mange ting. Men først og fremst og sist så er det det herlige mål som vi har i vente. Og det får jeg si med enige med Ludvig Kopi, det er som en skjønn musikk og harmoni. Når jeg leser om han som skal torke hver tåre fra øynene deres, og døden skal ikke være mer, ikke sorg, ikke skrik, ikke pinsler skal være mer, for de første ting har kvåret bort. Det er det mål som vi har i vente. Og måtte vi aldri, aldri glemme målet. Når himmelen blir oss nær og kjær og yndig, da blir Herrens hær i striden myndig. Måtte vi få lov å løfte blikket hjemover, oppover, til det landet der solen aldri går ned, der døden snaut nok er et minne. Det er vår fremtid, det er vårt håp, det forkynner Bibelen, og det er sant. Det skal du få leve på, og det skal du få dø på. Og så skulle den hellige ånd altså herliggjøre Jesus, det skjønneste i verden som mine øyne så, det er kongen med tårnekronen på, det er Jesus. Han skal du få lov, som jeg sa, å skue her i ånden. En dag skal du få se han ansikt til ansikt. Tenk for en dag, tenk for en fremtid. Dette er ikke noe oppdikt eventyr, men det er Guds sanne og pålitelige ord. Vi vil takke deg, Jesus, enda en gang for Golgata og for det levende håp som vi eier i Kristus. Og vi ber at det mange, mange måtte få se det og gripe det og falle ned for din fot og si, Gud, vær meg arme syndere nådig. Takk for du er full av nåde. Du er full av sannhet. Du er full av kjærlighet. Du ville så gjerne tilgi alt, Jesus. Takk for ingen har ennå fått et nei fra deg som angrer sine synder. Amen.